Kjør til snemme. Åja. Ja, jeg vil inn, Og så, her er det. Nå kom her. Ja. Hva er det? Vent litt hvor den går. Det skal sykt i. Hei. Babesvens morgen. Oppfasen da. Babesvens morgen, baby. Ja, oppgeslåsen. Jeg er ikke så vidt. Jeg vil nok tjene. Den er ikke mye, det. Da Leon vil avspire en karsten. Ja, jeg vil det som er slekt. Kanskje du også har en partner, da? Nei, han er ikke slekt. John, vil du starte mitt fan? Jeg vil det som er slekt, vil. Vi vil også spørre. Ja! Vi må ikke spørre! Yeah.